Folk lurer alltid sånn, nei, hvordan det kjæresten skuespiller og ser liksom spille liksom kjæresten til andre folk og sånn. Hvordan har det vært å sett Tobias spille homo? Elsker han som homo. Ja, det fint. Ah, så skittent og frekt og bjuda på. Han gjør ting med menn som ikke jeg har gjort, så jeg synes det veldig flott. Jeg elsker det. Hvordan har det vært for deg, Tobias? Hvordan har det vært for meg og... Ja, bare så jeg spiller i Grønseland og liksom hele opplevelsen. Jeg synes det en veldig... Jeg har kost meg veldig med den rollen, jeg. Megan Gallagher har skapt en karakter som jeg har kost meg med i 11 måneder. Som jeg synes har et rikt indre liv. Han har konflikter, han er en komplisert fyr som kanskje litt sjelden når det gjelder krimsjangeren og hovedrollen der. Så jeg har kost meg fælt, altså.